ja. Så hører vi. Vi synger den på vendølsk. Jeg vil gi deg en blomst som en gave. Jeg vil gi deg en salve til ditt sår. Jeg vil gi deg det beste som jeg gjør. Jeg vil gi deg det eneste jeg kan gi. Men når musikken det eneste du behøver, om musikken det eneste som noe verd, da tonene like døde som ditt hjerte. Da det livet som du lever ikke noe liv. Vil du ta imot denne blomsteren ifra min Jesus? Han blodet for han vekser ved hans kors. Og kanskje en tåre i øyet hans det blinker når han ser at du sier ja og du tar imot. Men om det som Jesus gjorde ikke gjelder, om det livet som Jesus ga ikke noe verd, da årene like døde som ditt hjerte. Det livet som du lever ikke noe liv. Men om det som Jesus gjorde ikke gjelder, om det livet som Jesus ga ikke noe verd, da årene like døde som ditt hjerte. Er det livet som du lever ikke noe liv? Og er det livet som du lever ikke noe Så det bare å si ja. Hæ? Vi sa det så enkelt her i stad i denne bryllupsreisen. Det så enkelt. Hæ? Jeg satt og så på din far nå, Tom. Det er Per og Kryan, hva? Var han det, ja?
Jeg skjønner han. Han kikket liksom rundt og så liksom. Sønnen min han der. Ikke sant? Jeg skjønner han. Du, opp i, vet du det. Eple faller ikke langt fra et pæretre lenger borti med fjellknatten der borti. Jeg skal bare avsløre en ting som ikke dere har tenkt på, og det er det at når de ringte, det var jo ganske mange TV-stasjoner som ringte og spurte om å få tatt opptaket denne kvelden. Så vant da Kanal 10. Men de hadde jo, de sleide jo litt med de her vidvinkelkameraene. For de hadde jo hørt at vi var Norges største boyband. I omfang. Og da, det er derfor liksom kameraen ligger litt langt ut til siden sånn, for de hadde ikke fått oss mer rett forfra. Så de liksom filmer inn fra siden for å få liksom, selv den veien, så nytter de ikke på flatskjerm, for å si det sånn. Gjør ikke det. Skal vi ta den siste? For det er jo der vi havner når han kommer tilbake og henter oss. To my mansion in the sky.